Knut Henrik Spets, du blir matchvinner. Så vidt jeg så var du siste mann bort på pøkken der. Jeg tror, jeg nesten sikker på at Mathias Trygg styrer under pøkken, så jeg tror ikke det var meg, men jeg lå bakom i hvert fall. Så du får, ja du lå bakom, ja. Men hvordan er det å vinne her nå? Nei, det var en jævlig delig seier for oss. Nå er vi absolutt i føresettet, så nå har vi jo tre matchballer, og det bør holde, men jeg vet aldri. Ekstra deilig mot klubben du har spilt for? Ja, det blir litt sånn, det morsomme kampen. Vålerenga er et veldig bra lag, synes jeg var. De står opp og kriger og kjemper hardt mot oss, og de gjør liksom, ja, de er like gode som oss, det er små marginer. Forrige kamp fant vi i Sauden, nå venter vi med ett mål, bare sånn mål som bare ramler inn, så det er veldig jevne matcher, men vi har vært litt heldige, så langt i hvert fall. Den kampen i dag, den kunne vippet begge veier kanskje, eller? Ja, det synes jeg absolutt, og det er litt sånn, det er en krig, og vi kriger like bra begge lag, så det er litt sånn, vi har hatt litt plass på å si. Dere har litt flere folk å gå på nå etter hvert, da? Ja, vi har det, og så har vi kanskje litt mer kvalitet når det skal spilles, da, på en måte, men vi, matchene her er nesten bare krig, og det er Vålerenga absolutt på høyde enn oss. Ja. Hvis dere skulle komme til en finale, ja. Kan dere tukte et Oilers som aldri taper? Ja, det tror jeg absolutt. Vi har vært ganske dårlige i den kampen med Oilers, men det er en grunn til det også. Men finale, vi kan ikke tenke til at vi spiller fortsatt semi. Så dere tar en kamp av gangen? Ja, vi må det. Det sitter tøffe gutter oppi her, så vi må være klare allerede på mandag. Så selv om dere leder med 3 nå, så er det ingenting som er avgjort? Nei, absolutt ikke. Vi tror i hvert fall ikke det. Nei, takk skal du ha. Ja.